Johannes åpenbaring 14, lammet og de 144.000. Deretter så jeg og se et lam som står på Sions berg, og sammen med ham står 144.000 som hadde hans fars navn skrevet på sin panne. Jeg hørte en røst fra himmelen, som lyden av mange vann og lyden av kraftig torden, og jeg hørte lyden av harpespillere som spilte på sine harper. De synger en ny sang foran tronen, foran de fire livsvesener og de eldste. Ingen kunne lære den sangen uten de 144.000 som var kjøpt fra jorden. Dette er de som ikke var blitt urene med kvinner, for de er som jomfruer. Dette er de som følger lammet hvor enn han går. De ble kjøpt fra menneskene for å være en førstegrøde for Gud og for lammet. Det ble ikke funnet svik i deres munn, for de er uten feil framfor Guds trone. Budskapet fra tre engler. Jeg så en annen engel fløy midt på himmelen. Han hadde det evige evangeliet å forkynne for dem som bor på jorden, for hvert folkeslag, stamme, tungemål og folk. Og han sa med høy røst, «Frykt Gud!» og gi ham ære, for timen for hans dom er kommet, og tilbe han som gjorde himmelen og jorden, havet og vannets kilder. En annen engel fulgte etter så, og sa, Falt er Babel, den store byen, fordi hun har fått alle folkeslag til å drikke av sin utukts vredesvin. Så fulgte en tredje engel etter dem og sa med høy røst, «Hvis noen tilber dyret og hans bilde, og tar imot hans merke på pannen eller på hånden, da skal også han drikke av Guds vredesvin, som blir utøst ublandet i hans vredesbeger. Han skal pines med ild og svovel foran de hellige engler og foran lammet. Røyken av deres pine stiger opp i all evighet, og de har ingen hvile, hverken dag eller natt, de som tilber dyret og hans bilde, og hver av dem som tar imot hans navns merke. Her er de helliges tålmodighet. Her er de som holder fast på Guds bud og på troen på Jesus. Så hørte jeg en røst fra himmelen si til meg, skriv, salige er de døde som dør i Herren fra nå av. Ja, sier ånden, slik at de skal få hvile fra sitt strev og i deres gjerninger følger med dem. Innhøsting av jordens grøde. Og jeg så, og se, en hvit sky, og på skyen satt en som lignet menneskesønnen. På sitt hode hadde han en gullkrone, og i sin hånd et skarpt sigd. En annen engel kom ut av tempelet og ropte med høy røst til han som satt på skyen. Sving sigden din og høst inn, for innhøstningens time er kommet for deg. For høsten på jorden er fullmoden. Han som satt på skyen svingte da sigden sin over jorden, og jorden ble høstet. Innhøstningen av vredens druer. Så kom en annen engel ut av tempelet, som er i himmelen. Han hadde også en skarp sigd, og en annen engel kom ut fra alteret. Han hadde makt over ilden, og ropte med høy røst til han som hadde den skarpe sigden, og sa, «Sving den skarpe sigden din, og hold og høst drueklasene på jordens vintre, for druene er fullmodne på det.» Så svingte engelen sigden sin over jorden, og høstet jordens vintre. Han kastet frukten i den store Guds vredes vinpresse. Vinpressen ble tråkket utenfor byen, og det ble fløt blod ut av vinpressen, helt opp til bislene på hestene, så langt som 1600 stadier utover.